Filmen Oppdrag Nemo handler altså om klovnefisken Marlin som blir alenepappa for Nemo etter at Nemos mor Coral ble spist av en barracuda. Men filmselskapet har tatt seg noen kunstneriske friheter. Hva er feil med denne historien? Altså, det som er feil er det som skjer etter at moren er drept. Alle klovnefisker er i utgangspunktet født tvekjønnede. Så utvikler det seg til å bli hanner, mens den mest dominerende av hannene utvikler seg så til å bli en hund. Hunden er helt dominerende, og dør denne hunden, så rykker en ny hann opp og blir en hund. Så skulle filmen Oppdrag Nemo vært korrekt, så ville faren til Nemo da rykke opp, skifte kjønn til hund, og Nemo ville da blitt en hann som eksfaren Marlin kunne pare seg med. Og filmen ville blitt forbudt i Russland og Uganda. La oss begynne med å finne ut hvilket dyr som dreper flest medlemmer av egen art. Her er 4 kandidater, 4 pattedyrarter. Det er en ulv. Vi har her også en spekkhogger, en såkalt surikat, og vår egen art, nemlig Homo sapiens, a.k.a. menneske. Hvilken av disse artene er det som dreper flest av sine egne? Altså det pattedyret som dreper færrest av sine egne er faktisk spekkhoggeren. Dreper aldri noen av sine egne. På 3. plass så kommer, ganske overraskende, menneske. I snitt har vi opp gjennom historien drept 2% av våre egne. På 2. plass så kommer da ulv, dreper 13% av sine egne. Det betyr, mine damer og herrer, på 1. plass, surikater som dreper opp til 19% av sine egne. Det er helt riktig, Else. Det er veldig, veldig bra. Det er en fjellgeit av arten alpesteinbukk som har klatret opp i demningsveggen. Den demningen er da nesten 90 grader bratt. Men spørsmålet er, hvorfor har de klatret opp i denne demningsveggen? Vet du hva, det de er på jakt etter, det er, de leter etter noe som finnes i denne her. Bilbatteri. En nytt Apple-produkt, er det? Nei, det er, har dere sett sånn før? Nei. 75 små raketter. Salt. Det er helt riktig, Steinar. Det er akkurat det. Dette er salt, og geitene har klatret opp i demningsveggen for å slikke salt av steinene. Fordi gresset som geitene spiser ellers, det inneholder ikke salt. Derfor så får geitene et veldig saltbehov, og de klatrer opp her. Og det er poeng til Steinar og Dora! Ok, da vi skal til Korea. Offisielt så er ikke krigen mellom Nord- og Sør-Korea over. Det er bare våpenhvile. Og mange drømmer om at de 2 landene kan slutte fred og forenes, men for denne Amur-leoparden så vil en sammenslåing av de 2 landene kunne bety slutten. Hvorfor det? Det er bra, Amur-leoparden lever i den 4 kilometer brede demilitariserte zonen mellom Nord- og Sør-Korea, hvor det i 60 år har vært forbudt for mennesker å oppholde seg, og dette har ført til et yrende dyreliv, hvor arter som er i ferd med å bli utryddet får leve i fred, blant annet den eneste levedyktige bestanden av Amur-leopard. Og det er poeng til dere, det! Kjempebra! De fleste østasiater har et spesielt gen, kalt EDAR 370A, som ikke folk fra Europa eller Afrika har. Og for å finne ut hva dette genet egentlig gjør, så plantet forskerne genet i mus. Hva tror dere skjedde med musene? Mus med dette asiatgenet fikk tykkere hår, flere svettekjertler og mindre brystvev. Og østasiater har faktisk tykkere hår, flere svettekjertler og mindre bryster enn resten av jordens befolkning. Det skal handle om parkour, som er en franskutviklet teknikk for å komme seg fra A til B så effektivt som mulig. Og nå blir parkourutøvere brukt i et britisk forskningsprosjekt. Ja, spørsmålet er, hva er det man forsker på her? Altså, dette har med orangutanger å gjøre, faktisk. For når trærne i jungelen kuttes ned, så må orangutangene gå på bakken, ikke sant? I stedet for å svinge seg i trærne. Og da har man brukt parkourutøvere til å måle hva som er minst energikrevende, og det viser seg da at parkourutøvere, og da også orangutanger, bruker færre kalorier på å svinge seg enn på å gå. Poenget er jo selvfølgelig at disse orangutangene de lever på en knivsegg når det gjelder å få i seg nok mat, så når trærne blir borte så bruker de flere kalorier, og dermed så sulter de ihjel, rett og slett. Helt frem til 50-tallet ble den afrikanske klofrosken brukt som graviditetstest. Hvorfor det?
Man sprøyter urin fra en gravid kvinne inn i hundklofrosker, så vil hormoner i urinen gjøre at froskene begynner å legge egg. Så du kunne vite at du var gravid hvis frosken med urinen din begynte å legge egg. Og det her er poeng til dere, det. Ja. Gekkoen klarer å klatre på helt glatte flater, som du ser, som denne glassveggen her. Dette er en helt vanlig glassvegg. Spørsmålet er, hvordan klarer gekkoen det? Gekkoen har millioner av bittesmå hår på tærne som da gnisser mot glassflaten og lager statisk elektrisitet som gjør at føttene kan klistre seg til glatte flater. Nettopp sånn som en ballong gjør når man gnir den til håret, og det er helt riktig. La oss fortsette å snakke om kameler, for dere har kanskje sett sånne bilder av kameler hvor puklene henger ned i stedet for å stå rett opp. Spørsmålet er, hvorfor henger puklene ned på den måten? Ok, her kommer svaret. Kameler kan bære opp til nesten 40 kilo fett inni puklene, noe som gjør at de kan gå i dagesvis uten å spise, men når fettlagrene begynner å gå tomme, så krymper puklene og faller ned til siden. Får de seg med mat igjen, så reiser puklene seg opp igjen. Amerikanske alligatoren lever i sumpområder i sørstatene i USA, og spørsmålet er, se på dette bildet her, hvorfor ligger det pinner oppå alligatoren? Se på den da. Alligatoren gjør dette her for å fange fugler. Særlig denne snøhegeren her, som da i hekketiden sabler sammen pinner, og når da snøhegeren ser disse flotte pinnene, så kan snøhegera gå rett i fella. Nei. En gang jeg var i Afrika, så jeg nemlig en krokodille som lå og lura i vannet med en cola og en pose potetgull på hodet. Men jeg lot meg ikke lure.